Etter en lang bryggedag på ofte 5, 6, 7 timer, så har du lyst til å sette deg ned i godstolen. Men det er dumt. For alt du har brukt må jo rengjøres. Så hvis du har lyst til å se hvordan jeg gjør det, så bli med på den videoen her da. I dag har jeg brygget en juleøl, en American Amber, som heter Plutselig jul, og den videoen kan du se, har jeg linket opp et eller annet sted her, hvis du vil se den etterpå. Men det jeg må gjøre nå, før jeg kan si at bryggedagen er ferdig, det er å rengjøre alt det utstyret jeg har brukt. I malterøret her så har jeg 10-12 kilo med mask, altså malt som er ferdig mesket, og har tiltrukket seg vann. I selve grainfaderen så har jeg en svær humlekake som jeg må bli kvitt, og ellers så ser jo ikke grainfaderen særlig pen ut. I motstrømskjøleren og i slangene som går rundt her så har jeg vørter som har gått rundt og rundt til avkjøling, så det må jeg rense. Til slutt, den eneste tingen jeg ikke trenger å vaske, det er jo skyllvannsvarmeren min, for der har det bare vært vann. Når det gjelder masken fra malterøret, så tar jeg egentlig bare posen som maltet kom i, og skuffer alt oppi der, og så kaster jeg det i restavfall. Da klipser jeg posen på her, og så er det bare å begynne å skuffe. Det tar jo en liten stund, så her kommer det til å gå i fortfilm. Sånn, da var det gjort. Fikk med meg stort sett alt, bortsett fra lille rest masken her, som ble en hel på bunn. Sølte litt gjorde jeg også, så det får jeg tørke opp etterpå. Er det noe sånn du bruker når du tømmer masken, eller har du noe lurere idé enn dette? For det her, det tar jo tid, og er litt grisete, men det funker jo. Det gjør det, absolutt. Sånn, da har jeg fått tørket opp svineriet mitt, og så er jeg nå egentlig klar for å skylle maltrøret først, før jeg vasker det ordentlig. Så da griser jeg enda mer. Det var fint. Men ikke uvanlig i dette bryggeriet. Så det har vært noen striper på disse kjøkkenbenkene opp gjennom året. Men da er det egentlig bare å skylle maltrøret så godt jeg kan. Jeg har litt liten vask til det her, men det går med litt knoting. Sånn, da er malterøret skylt både utvendig og innvendig for å få vekk det verste. Så skal jeg vaske det etterpå selvsagt, men nå er vi på skylling først og fremst. Det neste på programmet da, det er også å få opp denne humlekaka fra grainfaderen, og så få skylt av både falsk bunn og filter. Så tar jeg først opp den bunnen, og den er full av humle. Og så
tar jeg opp filteret også. Det er litt mindre humle, men greit å få skylt av det også. Sånn. Da har jeg egentlig fått skylt av de delene som det går an å ta fra hverandre. Jeg skal jo skylle og vaske selve grainfaderen etterpå, men det aller første jeg skal gjøre nå, det er også vaske de bunnene. Bunnen til malterøret, og silbunnen eller filterbunnen til grainfaderen, og filteret, og lokk og litt sånn forskjellige ting som jeg har brukt. Og for å vaske, så har jeg min egen oppvaskost, og så har jeg egentlig, dette er ikke PBW som mange bruker, dette er Rema 1000 sitt billigste oppvaskmaskinpulver, som er uten glansemiddel og uten parfyme. Det har jeg brukt i et par år, og opplever egentlig at det funker veldig bra. Så jeg har ikke sett behovet for å kjøpe den dyre PBW-en på et par år. Jeg bruker bare litt av denne, og det bruker jeg både til bryggeutstyr, og til gjæringsutstyr, til fatene mine, og så videre og så videre. Og det fungerer. Det blir rent, og jeg har ikke opplevd noe usmak eller noe på ølet. Så da plugger jeg i oppvaskkummen. Og heller litt oppvaskmiddel oppi. Og så er det bare å fylle med varmt vann, så varmt du klarer. Sånn. Da er det bare å begynne å vaske. Så er det viktig å skylle godt når du vasker med oppvaskmaskinpulver. For det etterlater seg jo en sånn hinne hvis du ikke skyller veldig godt. Da kan du kjenne at det blir sånn glatt og ekkelt. Så vask og skyll godt. Jeg kunne jo egentlig bare kjørt oppvaskmaskinpulver gjennom grainfaderen og lagt dette oppi, men jeg har opplevd at det ikke blir helt så rent som jeg har lyst til at det skal bli. Det har vært maltrester og sånn innimellom disse små hullene her, så jeg liker å gjøre det sånn. Det tar kanskje litt lengre tid, men så vet jeg at det blir gjort ordentlig også. Så til selve filteret til grainfaderen, så bruker jeg sånne små flaskekoster, for det kommer inn i filterhuset. Da er det bare noen runder med det. Så blir det så rent og fint. Så var vi tilbake til maltrøret igjen. Da får jeg ta og vaske den både innvendig og utvendig. Så far så har vi bare skylt den. Da har jeg vannet med oppvaskpulveret her, og så er det bare å vaske så godt det lar seg gjøre. Jeg har som sagt litt begrenset plass her, men prøver å få en teknikk som gjør at jeg får vasket godt nok. Sånn. Da bare å få skylt den. Da var den klar og kan tørkes og settes bort. Og etter det så er det litt skylling av grainfaderen og etter hvert vasking av den. Når det gjelder selve grainfaderen så har jeg jo tatt bort bunnplata, altså den grovsilen. Men vi har jo et lite lag her med, hva skal man si, humlegrøt, i tillegg til at den ser litt sånn ekkel ut langs sidene. Så før jeg begynner å vaske, så skal jeg ta og skylle og
prøve å få skylt av en del av det grumset her, og så få skylt ut det i bunn. Og det jeg gjør etter det er at jeg fyller på med ca. 15 liter varmt vann. Og så lar jeg det sirkulere rundt for å rense både pumpa som er langs siden her, og det røret som går opp. Den kan vi lukke her. Og det røret som går opp, for å rense det ordentlig. I tillegg så lar jeg oppvaskmaskinmiddelvann gå gjennom motstrømskjøleren, sånn at jeg får rensa opp inni der, og for der kommer jeg jo ikke til. Så det er neste på programmet. Skylt og vaska Grainfaderen. Så da begynner jeg med skylling. Jeg skyller det jeg kan langs kanten her, men jeg må nok skrubbe litt også for å få bort alt. Så bruker jeg som regel også å ta ut den her som maltrøret hviler på, og vaske den også. I hvert fall skylle den, så det ikke legger seg noe drit og får bakterier og sånn innimellom der. Det er ikke så lurt. Bakterier i øl. Da har du et problem. Sånn. Så må jeg ta av kontrolleren. Eller jeg må ikke, men jeg gjør det. Så tar jeg av kontrolleren og legger den der. Så heller jeg ut denne her humlegrøten som vi hadde. Skyller enda litt mer. Jeg er fremdeles på bare skylling. Nå skal jeg ta oppvaskkosten min og få vekk grovdriten fra Grainfaderen. Få løsna litt av det her som ligger langs siden og før jeg begynner å vaske. Så innser jeg plutselig at jeg har brillene på meg, og de trenger jeg ikke akkurat nå. Det er egentlig bare lesebriller. Nå har alt løsnet på siden i hvert fall. Så nå skal jeg bare få skylt det ned. Ned i bunnen av Grainfaderen. Sånn. Så heller jeg ut det også. Sånn, da er vi egentlig klar for å vaske. Nå skal jeg vise hvordan det ser ut nedi her nå. Nå er det ikke noe mer humlegrøt, men vi har et sånn lite lag med fastbrent drit. Og sidene ser mye bedre ut. Så det jeg gjør nå, er at jeg heller litt av det oppvaskmaskinmiddelet oppi. Så tar jeg 15 liter med varmt vann, og så lar jeg det sirkulere. Og så bruker jeg oppvaskbørsten etter hvert på å få vekk det som er fastbrent i bunnen der. Og da tar jeg så varmt vann jeg kan. Og da blir det litt over 60 grader, tenker jeg. Så at det her oppvaskmaskinpulveret skal få virke best mulig. Sånn. Det var ca. 15 liter. Da tar jeg oppvaskbørsten, og så vasker jeg langs kantene først.
Nå er det så varmt nedi her at det når ikke helt ned i bunnen, men det tar jeg etter hvert, for jeg kommer til å pumpe ut det vannet her etter hvert. Sånn, da må jeg vaske den her også, for den har vært i kontakt med vørter. Da lar jeg det bare sirkulere litt rundt. Da må jeg ha på kontrolleren igjen, og her er det en heat og pump. Da må jeg finne heater socket, den skal der, og pumpa skal der. Nå skal jeg ikke bruke heateren, men jeg skal bruke pumpa. Sånn, så skrur jeg på pumpa. Hvis jeg plugger i temperproben, så kan jeg se hvor varmt det er også. Jeg lar den stå sånn noen minutter. Jeg hører det regner ute. I dag har det snødd. Første ordentlige snøvær egentlig ble 4-5 centimeter. Men nå kommer alt til å regne bort. Og det synes jeg er like greit. Jeg er ikke noe glad i snø. 50 grader kom den opp. Ja. Det var ikke helt 60, men 50 funker det også. Da skrur jeg av pumpa her. Og så skal jeg koble på motstrømskjøleren. Først må jeg skylle denne litt. Sånn, da er den klar. Så var det motstrømskjøleren, og da må jeg ha en sånn i bunn, for ellers er ikke slangen lang nok. Setter den oppi der, og kobler den på pumpa. Burde egentlig bare bytte ut den lille slangestumpen her til noe som er litt lenger. Men så langt har jeg ikke kommet enda. Det som skal skje nå er at jeg skal pumpe det her vaskevannet gjennom motstrømskjøleren. Sånn at den ikke desinfiserer, men rengjør alle slangene inni her. Sånn. Da starter jeg pumpa, så åpner jeg opp. Og der kommer det ut masse vørter og humle og malt og godsaker. Så lar jeg det stå sånn noen minutter. Da blir jo nivået her litt lavere, sånn at jeg kan vaske bunnen også. Nå får jo både pumpa og det her resirkulasjonsrøret en ordentlig rengjøring også. Jeg har aldri åpnet pumpa før. Jeg tror det er 3 år siden jeg kjøpte Grandfatheren, og den kjøpte jeg brukt. Så jeg vet ikke om de som eide den før meg rengjorde pumpa, men det tenker jeg at jeg kanskje bør ta en titt på en eller annen dag. Åpne pumpa og se hvordan impelleren og alt mulig har det. Eller om det er mye drit inne der. Men det blir ikke i dag. Sånn, nå ble det bra nede der også. Og imens den tømmer seg, så går alt gjennom motstrømskjøleren og rengjør den. Nå ser den definitivt mye bedre ut enn i sted. Så nå har jeg tømt ut all oppvaskvannet og fått skylt godt. Så nå er den nesten ferdig. Det jeg liker å gjøre nå, det er å kjøre litt Starsan gjennom hele systemet. Så jeg fyller Grandfatheren med Starsan for en liten sånn ekstra skylling, og blir kvitt det siste bakteriebelegget som eventuelt kan være der. Kjører det gjennom pumpa og røret og gjennom motstrømskjøleren. Sånn at alt får seg en desinfeksjon før jeg setter det bort. Ja, nå er det ikke mye Starsan igjen, men jeg har bestilt en ny. Det vil si, de hadde ikke Starsan, de hadde noe som heter Chemsan,
som jeg håper funker like bra som denne. Det står i hvert fall at det er en direkte replacement for Starsan, så vi får satse på det. Men da heller jeg litt i Grandfatheren. Og fyller på med noen liter vann. Det går en del liter vann når du brygger øl, og med de prisene som Asker kommune har nå til dags, så merkes det, men det er uansett mye billigere enn å kjøpe øl på butikken. Og ikke minst mye bedre. Sånn, 10 liter vann. Da tar jeg litt langs siden her også, få desinfisert hele bøtta. Setter jeg på denne. Det er den som holder malterøret på plass. Sånn. Kjør litt Starsan på den også. Sånn. Og så jeg har jo kjøpt meg litt sånn blomsterpottplattform til å ha den på, sånn at jeg kan flytte den litt rundt på kjøkkenet når den er full av vørter. Da er det bare å trille den. I tillegg så er det tilgang til det her sikringen i bunn, i tilfelle den skulle gå. Da har jeg tilgang gjennom de hullene her. Så det er praktisk liten sak. Jeg tror den er kjøpt på Plantasjen eller noe sånt. Den tåler 50 eller 80 kilo, og det er jo mye mer enn det den veier. Sånn. Så skal jeg kjøre litt av det her Starsan-greiene gjennom motstrømskjøleren også. Så da må jeg koble til den igjen. Og koble til pumpa. Sånn. Hvis du liker det du har sett så langt, så gi en liten tommel opp da. Eller har du noen innvendinger, har du noen kommentarer til det jeg gjør her, eller noen ideer til forbedringer, så er det bare å skrive det i kommentarfeltet under, så leser jeg det. Jeg er alltid på jakt etter å lære nye ting, forbedre prosessen og alt mulig. Sånn. Da kjører jeg Starsan gjennom motstrømskjøleren. Så blir den også desinfisert innvendig. Så har jeg et lite triks som jeg skal vise deg etterpå, fordi i motstrømskjøleren så er det mye vann. Og jeg har stusset en god del på hvordan jeg skulle få ut det. Men da var det noen som viste meg et lurt triks som jeg har adoptert. Jeg hadde tilfeldigvis det utstyret som trengtes. Så etter at den har kjørt litt Starsan, så skal jeg vise deg det. Nå er bryggemaskina ren, pen og desinfisert. Det samme er motstrømskjøleren, og alt utstyret jeg har brukt er nå rent og klart til å pakkes vekk. Eller bortsett fra motstrømskjøleren. For den inneholder nå masse vann. Både det som har gått for å avkjøle vørteren, og der jeg nå har vasket og kjørt Starsan. Så det jeg gjør nå, det er å bruke en sånn fotpumpe, eller håndpumpe slash fotpumpe, som du kan gjerne finne på sånne luftmadrasser. Den er fra Biltema. Den kobler jeg på den røde slangen, og denne som vørteren kommer ut av, for å få kjørt luft gjennom for å tømme den for vann. Så da kommer vannet ut her når jeg kobler den på den, og så kommer vannet ut her når jeg kobler den på den. Så da slipper jeg å få noe vannsøl eller noe vann som står og blir surt og dårlig inni her. Så det skal jeg gjøre nå.
Da var den tom for vann. Ish. Oi, der dro jeg hele munnstykket. Sånn. Så kobler jeg den på den røde her, og pumper. Så skal det komme vann ut av denne. Her er det atskillig mer vann. Sånn, da var alt vasket, desinfisert, tømt for vann, og alt er klart for å pakke sammen. Så hvis du likte den videoen her, så gi den en tommel opp. Hvis du vil se brygget som gjorde at jeg måtte rengjøre utstyret mitt nå, så kan du se på den videoen som dukker opp her. Så ses vi om ikke så lenge. Ha det bra!